Du var jo i Bodø, da vi var med fergene, jeg tror jeg. Ja. Ok. Ja, takk for sist for det, Øvrig. Det er... Altså. Sånn. Har du sånn cirka timer på det? 3200 timer. Nei, 2008 pluss 400. 2008 pluss 400. Ja, 3200 timer. Jeg skal bare ta... Ja. Jeg skal komme og ta bildet der bak. Jeg skal bare ta fotografi. Denne er ferdig med den. Så går jeg der. Giret, det relativt nyoverhardt det. Ja, det nyoverhardt. Alle, begge. Det var nyoverhardt i fjor, og de andre var to-tre år siden. To-tre år siden, ok. Ja.